faktiskt en orm in. Det där är en larve, Erik. Inte en orm. Ormlarve kan fortsätta. Tror du den är pärre ratings? Var någon procent på den där? Ja, det är ju en romfilm. Så jag tror det är lite... Alltså det är så lite att det liksom... Går grejt. Hva tror du den där blir till? Jag har putt ett bud. Det är en ting som heter Madeira-larve, tror du? Haha, nu skjønner jeg ikke hvordan han skal komme seg opp til rommet sin lenger. Bryta. Tydeligvis frotsa vilt der, i hvert fall. Det er en stor hull inn. Mm-hmm. Men spørsmålet om damen har spist seg inn eller ut. Ja. Så kanskje det ligger egg i sånn der, du... Nettopp derfor er jeg veldig glad for at det er magesyre. Skal vi sende det klippet her til Malibu? Kanskje vi får en pose til? Spørsmålet om vi vil ha en pose til. Eller en flaske Malibu, for det er jo... Hvor er det da, jævlig? Den er nedi der, jeg vet ikke. Hvis vi flytter den her. Ja, bare, jeg vil filme fra vinkelen her, så jeg fikk jeg skygge. Ja. Det blir jo klart. Så, vil du fortsatt ta sjokoladen? Nei, jeg var litt, litt keen på det. Ser du, den er litt brun. Ja. Brun i lava. Glemte å tørke seg. Mm. Det er en sånn innvendig, tenker jeg. Du ser et sånn brun stripe inni den. Ja. Tror du det er sjokoladen? Eller? Jeg er ganske sikker på at det er sjokoladen. Mm. Vi blir måtte drepe den her ganske brutalt. Du klarer over det? Ja, jeg tenkte på det. Noensinne putter sjokoladepapir i mikrobølgånden da, en gang. Ja, det er knattere, ja. Men jeg tror han der er akkurat liten nok til å kunne cruise mellom bølgeleinene. Tror du det? Maur klarer det. Hvor lenge har du gitt en maur inn i en mikrobølgånd? Nei, men det er folk som liksom har hatt maur på en kaffekopp, og så har de liksom, eller en kakaokopp, så har de varmet den, og så har de kravlet maura fin ut. For greia er at de kjenner jo at det blir varmere. Så stikker de av. Whoop-de-whoop. Skal vi la han ikke gå ned på gulvet? Gulvet tror jeg vi har den ute på. Men jeg vet ikke, bordet er opp til det. Vi kan jo gjøre sånn her. Bare greie med han. Siste målstip. Skjøk han. Kom igjen. Ikke så dum at du ikke klarer det der. Ja da, jo da. Jeg tror faktisk han er akkurat så dum. Jeg tror ikke det er det det går på, sa han. Karne. Han vil ikke tilbake igjen, ser du. I motsetning til mennesker har han lært av sine feil at han ikke skal drikke seg dating feil. Men ikke for å disturbe en smule, men ser ut som han gravd seg ut derfra. Ja, det var det jeg også tenkte, det så litt sånn ut. Og det stiller jo store skumle spørsmål. Ja. Og hva du, hva du tror de små brune flekkene på utsiden her? Ja, jeg stusser også litt på det. For det kan være to ting. Da. Og med bæsj, eller? Turin, Malibu. Ikke helt den. Vel, det første i hvert fall. Ja. Ah. Filmer du i sted, eller filmer du fortsatt? Ja, filmer jeg, eller? Men, hva du tror, det er små, svarte tingene der? Jeg vet ikke. Hvis du fikk lov til å gjette, det får du jo for så vidt. Hvis du får lov til å gjette. Men det får du ikke. Men om du hadde hatt lov til det, hva du hadde gjettet? Jeg vet ikke, kanskje... Det ser jo ikke ut som sjokolade, liksom. Marken, det dritting, sjalalala. Markens grød. Jeg fikk litt lyst til å dissekere den Malibu-sjokoladen, og se hvor mye av den romfyllen han faktisk har spist. Kan vi gjøre, men i så fall så påkrever jeg nesten den mikrobølgingen. Jeg får alltid vite hva det er larveeggene har kjøflet opp. Nettopp. Så er det litt kornet at han spiste den. Dette var illevarsnens interessant. Det var det.
Trist at jeg ikke har høyere videooppløsning på telefonen. Faen, men det har jeg, vil jeg tro. Hva du har? Jeg vet ikke. Jeg bare så at jeg, når jeg så over skjermen, så hadde såpa nibblet til de små kulene. Da var det heftig mye mer interessant enn å se det på skjermen. Vi ser hvordan det her. Lavt batterinivå. Sug meg hardt. Nei, det vil den ikke. Du vet at jeg må nesten publishe den her. Mm-hmm. Og da kom kommentatorsporet og jeg tenkte på. Hei, det er borte for det. Se den der til Mathilde. Ja, det var planen. Tross alt ga oss det her. Mm-hmm. Jeg er selv som jeg skulle trodde jeg hadde. Hva heter det, ja? Faen er det. Husk ikke. Jeg lurer på hvor lenge den der koser seg inn i den sjokoladen der. Ta det litt, jeg har hatt noe bi. Til eller fra, noen tror du han har overlevd turen fra Guatemala? Og du lurer på om det, han er guatemalsk, eller om han er norsk? Jeg kan prøve. Hablo espanol! Jeg skulle si det. Du hablo espanol! Eller kjøpte du den her i Nederland? Det gjorde du kanskje. Den står jo tross alt på engelsk. I motsetning til alt det andre. Nei, vent nå. Nei, den står på. Fikk litt lyst til å spise den. Står på spansk. Larven eller sjokoladen? Sjokoladen. For at jeg har satt og stirret på noe i 10 minutter. Ja, larven var ikke så alt for stygt det heller. Ah, nå charger han meg. Hvorfor fant han ut han skulle bale plutselig? Mindfuck. There's no escape, motherfucker. You eating our chocolate? We ruin your life! Let's play a game. Hvis du nå renner romfyll ut på bordet mitt, så... Han snudde. Mm. Tydeligvis en godt grasp of gravitation, han er. Tror han skjønner rett... Altså. Tror han nå skjønte at han kom tilbake? Eller er han sånn... Mer av det her greia, og et hull. Så er det spørsmålet om han skjønner at jeg driver på å flytte på den hele tiden. Tror han kjenner at hele verden beveger seg? Kanskje. Skulle nesten tro. Om, om, om. Jeg sier ikke synlig, men jeg ser munnen hans. Han er sikkert ikke synlig på kamera. Men... Nei, det er det ikke. Så, hvordan har vi tenkt å ta livet av den? Jeg stemmer for mikrobølgen. Ta hele sjokoladen i og se hvor lenge han lever. Sjokoladen kommer til å smelte. Kanskje han drukner i kokende sjokolade? Sett den på et papir. Sånn at den trekker til seg sjokoladen, liksom? Nei, sånn at du ikke står til mikrobølgen din. Ja, ja. Takk, det hadde jeg tenkt å gjøre uansett. Et fat om ikke annet. Jeg må vaske opp fat. Jeg har vaskemaskinen. Ja, men jeg stemmer for at det er en god løsning. Jeg vet ikke, har vi noen andre frityrkoker? Faen, man har blitt fett i frityrkoken. Ja, tømt dem. Mm. Har du tømt dem? Nei. Nei, du bruker det flere ganger. Du virker det som du var litt sånn. Jeg vet ikke hva slags larve det er, så naturlig skeptisk. Det er en Malibu-sjokoladelarve. Det er en malaria-larve. Det tviler jeg på. Men... Det er vel strengt at mygg. Ja, ja, okay. Og mygglarver lever i vann, skal jeg være helt ærlig med oss selv. Men... Mm. Det er 1,9% alkohol. Er det? Mm. Da er han jo dritings. Det er som å spisse alt fyllet. Men hans kroppsmasse må jo være kanakas. Og vel, så det. Faen, han har fortsatt en liv. Pumping. Jeg vet ikke om de er... Kanskje ikke larver... Reagerer spesielt på alkohol. Jeg vet ikke helt om de har så mye... Det ser ikke helt edre ut da, men så har jeg ikke sett så veldig mange larver. Jeg vet ikke helt om de har så mye hjerne å ødelegge, liksom.
Haha, motherfucker. Men det gjør at du knerter jo hjerneceller. Jeg gjør tydeligvis ikke det. Det leveren din som jeg går ut over. Påstår det. Ja, jeg tror ikke han der har noe lever. Han har sikkert et eller annet tilsvarende, men... Jeg lurer på hva han der tenker for noe, hvis han har hjerne, da. Mm. Kommer seg liksom ingen mer. Sånn, Why is it happening to me? Sluppe ut av en sånn plast cage. Ja. Bare for å finne seg selv. Fanget. En evig klump med sjokolade. Høres ikke ut. Det høres ikke så ille ut, egentlig, men... Men det virker ikke som man klarer å spise seg inn i sjokoladen sånn ellers. Så... Det støtter jo further teorien vår om at han kravlet seg ut derfra. Mm. Spørsmålet er om han har gravd seg helt inn til fylle, eller om han kommer fra sukkerbiten. For det ligger jo sånn sukkerlag, siden at alkoholen ville pipla ut igjen av sjokoladen. Mm. Derfor er jeg litt for disseksjon. Jo, spørsmålet er, hvordan skal vi da ta livet av hvis vi ikke putter, eller vi kan putte denne dyret der på papir og bare mikrobølgene og se om man overlever, eller om man unngår mikrobølgene. Spørsmålet er, for alt vi vet, så kan han hibernate av mikrobølges. Våkne til liv igjen mens vi sover. Og vise seg være en sånn alien. For å komme og ta hevn på oss for å leke med han. Og prøve å få mikrobølge han. Jeg tror vi våkner for at jeg klarer å ta av sin denne parten. Ja, det vet ikke. Kanskje han vil vokse sånn hulksterk av mikrobølge. Radiation. Det er det. Blir 5 ganger så store. Sulten på kjapp. Ikke sjokolade. Jeg tror kanskje jeg holder med 12 minutter med film. Har du sluttet å filme, eller? Nei, jeg filmer fortsatt. Da har du altså en Malibu-sjokoladeorm.